Hvis hjemmet ditt trenger en oppgradering, kan du like godt gå grundig til verks. Når alt annet er nytt og tiltalende, ser ikke de gamle kontaktene så spennende ut lenger. Bytt dem ut med nytt design, som ikke bare passer til stilen, men også til hverandre. Elko, det er vi som skaper kontaktene.